Hei, jeg heter Snefri Strøm-Åteigen, og som du kanskje hører på dialekten, så er jeg sørlending. Jeg bor i Kristiansand og har bodd her hele livet mitt. Men min far, han var fra Drangedal, så jeg har vært mye i Drangedal i barndommen, så telemarking, det er jeg også. Jeg jobber i Oasenskolene, jobber nå som rektor ved Oasenskole Strømme, og har gjort det noen år. Men jeg jobber i Oasensystemet helt siden desember 2002. Først på Oasen Birkeli, og nå på Strømme. Og noe av det som er viktig for meg som skoleleder, det er at vi har tett kommunikasjon med foreldre som har barn ved skolen. Hvis det oppstår noe, så må vi prate sammen. Jeg ønsker å ha en åpen dør, og det er kjempeviktig for at vi sammen skal lage en god skole for de barna som går her. Både ansatte, elever og foreldrene som sender barna til oss. Så det å snakke sammen, det å bli enige og finne ut av ting, det er viktig for meg. Og det vil jeg ta med meg også til Grenland. Og så er det veldig bra for meg å kunne si at vi har ledige plasser på skolen. Både i første klasse, på ungdomsskolen og alle andre trinn. Så har du barn det kunne være aktuelt, for kjenner du noen, kan du tipse noen, så tips de om skolen. Så kan dere ta kontakt for å få mer informasjon, for å sende søknader. Så håper jeg at vi blir enda flere elever ved skolen når vi starter i august. Så det er bare å spørre, og bare å ta kontakt og sende søknad, så ses vi i august.